Amen. Godt å ha deg tilbake igjen. Ja. Vet du hvem som gjør dette her? Stopp av meg. Yes. Amen. Du skjønner det at djevelen prøver å stoppe meg hele veien. Så det er det som skjer, forstår du. Han manifesterer seg i dette her. Amen. Hvorfor? For det er veldig åndelig. Han er livredd for at du skal få tak i hemmeligheter som er dype hemmeligheter ifra Guds ord. Amen. Glory to God. Så vi kjører derfra. Og dere som er åndelige, som er på den gruppa her nå, vær vennlig og be over denne sendingen her sånn. For Satan, han er ivrig på oss for å ødelegge alt dette her nå. Så vi tar en bønn akkurat nå. I Jesu navn, så befaler jeg deg, Satan, å bare forsvinne av den sendingen her nå. I Jesu navn. Jeg tar autoritet over enhver demon som prøver å hindre Herrens fremgang og nærvær i denne sendingen her. I Jesu navn. Halleluja. Ta autoritet over deg. Jeg kansellerer alle dine fremtidige planer nå, Satan. I Jesu navn. Amen. Så be om Guds fred over sendingen her nå. I Jesu navn. Amen. Glory to God. Halleluja. Men da, for å ta det som jeg var i sted, da skjønner du det at Guds eksistens er kjærlighet. Han kan ikke menneske. Forstår du meg? Satans eksistens er hat. Han kan ikke noen annet enn hate deg. Umulig. Og hvor mye du prøver, hva du enn prøver å gjøre for han, så vil han bestandig hate deg. Og i hans hat, så vil han legge sykdommer på deg. I hans hat, så vil han holde deg i fattigdom. Og ødelegge livet totalt, bare krasjer helt. Det er Satans kraft. For det er i hat. Guds kraft, det er i kjærlighet. Guds eksistens er i kjærlighet. Gud kan ikke gå ut av sin egen form. Gud kan ikke gå ut av sin egen skikkelse som er kjærlighet og bli noe annet. Han er kjærlighet. Så det er kjærligheten som skapte verden. Det er kjærligheten som skapte deg. Og det er kjærligheten som velsigner deg. Jesus også er kjærlighet. Forstår du meg? Den hellige ånd er kjærlighet. Så når den hellige ånd var svevde over, når Gud skapte verden, så står det at den hellige ånd svevde over vannene. Forstår du? Han lå sånn og bare svevde over vannene og ventet på at Gud skulle tale. Så talte Gud, bli lys. Da hørte den hellige ånd. Jeg hørte kjærligheten tale. Wow, jeg hørte kjærligheten, tenker den hellige ånd. Og den hellige ånd bare fløy av gårde, og så boom. Og så var det lys, og så fløy den tilbake igjen. Og så lå han bare hvilte. Han ventet på neste ordre. Ventet og ventet på at Gud skulle si noe. Men Jesus er Guds ord. Jesus er Guds ord. Så Gud talte Jesus. Så den hellige ånd lå der og ventet på Jesus. Gud sa, bli lys. Den hellige ånd, når Gud talte det, så var det Jesus. Jesus er ordet. Guds ord. La oss se litt på dette her nå. Jeg synes at det er litt viktig at du får tak i dette her nå, skjønner du. Vi ser her, i Jesu navn, takk og lov, her i bishan, der er kian, det er godt, vet du, takk, Jesus, ja, amen, og oh, yes. Og her står det, i begynnelsen så var ordet ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud, what? Ja, helt i begynnelsen så var ordet ordet, ikke sant? Før det ble talt så er ord. Ordet er ord, uansett om du har talt eller ikke, så er ordet der. Du kan lese ordet, du kan høre ordet, du kan tale ordet, du kan tro på ordet, du kan bli glad i ordet. Det er masse med ord. Vi skal ta det senere. Men her sånn, i begynnelsen så var ordet. Og ordet var hos Gud. Og ordet var Gud. What? Her blir det tullete. Ordet var hos Gud, og så var ordet Gud. Og så, hva er det som skjer her? La meg fortelle deg. Var hos Gud. Det er Gud Faderen. Ordet var hos Gud. Da er ordet hos Faderen. Men ordet var Gud. Det er Guds sønn. Forstår du? Jesus er ordet. Så står det. Og ordet var hos Gud. Han var begynnelsen hos Gud. Hvem? Han? Ja, Jesus.
Alt ble til ved ham. Uten ham ble ingentingen til. Hvem da? Jesus. I ham var liv og menneskenes lys. Det er Jesus. Halleluja. Så den hellige ånd går og ligger sånn og hviler over vannene. Og så taler Gud. Bli lys. Det er kjærligheten som talte. Bli lys. Og der kommer Jesus ut av Guds munn. Hvorfor? For Jesus er ordet. Så Gud talte Jesus, og ordet traff den hellige ånd. Wow! Jesus kom. Jeg hørte Jesus. Den hellige ånd bare flyr av gårde, og så gjør han ordet. Så derfor når du har den hellige ånd i deg, så begynner du å gjøre ordet du også. For den hellige ånd gjør ordet. Halleluja. Og når du kommer dit, der Maria sa til de tjenerne i bryllupet, så sier Maria, Jesus, vi har ikke noe mer vin, sier Maria til Jesus. Så sier Jesus til mora si, kvinne, hva har du med mitt å gjøre? Du, det der har jeg sagt til mora mi mange ganger. Kvinne, hva har du med mitt å gjøre? Hun likte ikke det der. Amen. Bare grampet også. Men du skjønner det. Da sier Maria, uansett hva han sier, så skal dere gjøre det han sier. Sier Maria om Jesus. Og det her er veldig viktig. Når du begynner å gjøre Guds ord, da kommer ting på plass. Det er grunnpilaren i hele Bibelen. Uansett hva Jesus sier, så gjør, uansett hva enn Jesus sier, så gjør hva han sier. Det sier Jesus, det sier Maria til disiplene. Amen. Og det er litt ord å ta med seg inn i katolikkene. Katolikkerne, de gjør bare hva paven sier, og så har de ikke med seg Jesus. Men de tilber Maria. Da kan de høre litt på Maria i det hun sier der. Maria sa, hva du enn gjør, så gjør det Jesus sa. Gjør hva Jesus sier. Ja. Så hvis du kjører da hele katolikken inn i det der, så blir det frelse. Amen. Men nå spoler vi litt av igjen. Halleluja. Men da vet du at Jesus er ordet. Jesus er ordet. Det er veldig viktig for at vi går det her, den undervisningen jeg har til deg nå. Den undervisningen jeg har til dere alle sammen. Det handler om det som ligger i meg. Du skjønner at jeg fikk... Jeg var i en dyp og hellig bønn. Jeg skal lære deg hvordan du ber sånne bønner etter hvert, sånn at du kommer dypere inn i det åndelige. Jeg var i en sånn dyp og hellig bønn. I sånn en bønn, så kan du egentlig forsvinne ut av kroppen din, og du kan forsvinne andre steder, og oppleve sterke ting med Herren. Jesus! For det handler om å bli intim. Bli intim med Jesus. Jesus sier, dere ærer meg med leppene, men deres hjerte er langt vekk ifra meg. Det sier Jesus. Hvorfor sier han sånn? Jo, for det er mange som sier, å Jesus, halleluja, takk og lov, du er herlig, jeg er glad i deg. Men hjertet ditt, det er helt andre sier, og du har planer å gjøre noe deilig noe senere. Der er hjertet ditt. Men ditt hjerte er ikke din bønn. Jesus vil ha hjertet ditt når du ber. Han savner det. Pappa i himmelen savner ditt hjerte når du er i bønn. Derfor så sier Jesus med sorg, dere ærer meg med leppene, men ditt hjerte er langt vekk ifra meg. Vi må begynne å be med hjertet. Da skjer det ting. Jesus elsker ditt hjerte, og han vil ha kontakt med hjertet ditt. Skikkelig kontakt. Og da bare boom, og da skjer det skikkelig noe. Og det er herlig, altså, kjære Jesus. Glory to God. Og det var i sånn bønn, sånn som jeg var, så opplevde jeg også se to svære never. Jeg så meg selv, jeg ligger rett ut, jeg ser ansiktet mitt, og så ser jeg bare grass. Grasstuster. Når jeg ser nedover, så ser det som at kroppen min er død. Der brøstkassa skal være, der var det et sånt et krater, et høl, et firkantet høl,
Så jeg reiste opp hodet mitt, så så jeg ned i jorda. Da så jeg altså sånne jord som er skjært uten firkantet kloss, der de senker ned i en kiste. Når en død mann, altså når det er begravelse. Og det så jeg, synes det var fryktelig fælt og ekkelt, for jeg så at brystkassa mi var tom. Jeg så bare jord, hvor altså, skal de senke ned en kiste inn i min brystkasse. Og jeg ligger og ser på dette her, lurer jeg på i all verden hva som skal skje nå. Og så kommer to svære never fra himmelen. Og de har en stein, en svær, den er kubikk, den er like lang som den er brei og høy og alt det der. Den tar Gud og senker ned i brystkassa mi, og så slipper den. Da kjenner jeg bare, den kjenner jeg. Den kjente jeg, den kom på plass, og det var en åndelig tyngde. Og det er mange år siden jeg kjente den, og den ligger der. Og det er, Jesus er hjørnesteinen, men vi er levende bygningssteiner. Så det som er i den steinen, det er det budskapet jeg har. Jeg kan ikke forandre meg, for det om at ikke dere liker at jeg preker sånn som jeg gjør, så kan ikke jeg forandre meg. Jeg vil ikke gjøre det heller. Jeg vil aldri kopiere en predikant, for det om han er råkul. Det blir gærent. Jeg gjorde det før. Det er helt tullete. Jeg vil være meg selv, og jeg vil preke det jeg gjør, for det jeg har fått fra Herren, og ferdig med det. Så kan du klage så mye du gir, vet du. Amen. Glory to God. Men det har jeg fått i mitt hjerte. Amen! Og det forkynner jeg. Halleluja! Fordi at Gud har en åpen kanal, og han legger i et budskap til meg, så jeg bare flyter i ånden. Jeg leverer og leverer. Og det jeg leverer, det er fra Gud. For Gud er profetisk. Han vet hva som skjer i fremtiden. Du er her for på grunn av at du skal bli utdannet, for å si det sånn, til en fremtid du kommer til. Gud holder på å trene deg gjennom mitt liv. Det er Gud som trener deg til din fremtid. Amen. Det er sterkt. Og det kommer på plass, vet du. Glory to God. Halleluja. Så jeg har lyst til å starte med et ord. Nå kom jeg veldig sent i gang på grunn av det djevelen messet her med, vet du. Halleluja. Men nå skal vi ta igjen, men. Halleluja. Glory to God. Amen. Du skjønner det, min venn. Jeg har i min tjeneste, du kan si det sånn at før min tjeneste kom på plass, det var vel et år før, så går jeg rundt her, og så priser jeg Herren, og så akkurat som jeg, det er en person som står bak meg, og han forteller meg noe. Amen. Og det er Faderen, altså det er Jesus Kristus. Jeg så han ikke, så det kan være den hellige ånd, eller Jesus Kristus. Og jeg fikk lese det han sa. Og det var veldig sprøtt. Så jeg slår opp i det. Og det er ord over mitt liv. Det betyr at mitt liv er skjært inn til det. Livets ministry, det dreier seg om det i hele mitt liv. Derfor har Herren reist meg. Det jeg leser om nå, da får du greie på hvorfor Livets ministry eksisterer, og hvorfor Gud har reist Levi til og forkynne ordet. Forstår du meg? Det jeg leser nå, det er over mitt liv fra Gud. Det står i Malakia 2, kapittel 2, og så er det vers 4 til 7. Og der står det: da skal dere kjenne at jeg har sendt dette budet til dere, for at min pakt med Levi skal stå ved lag, sier herskarens Herre. Min pakt med han var til fred, og jeg gav ham dette for at han skulle frykte mitt navn, så fryktet han meg, og hadde ærefrykt for mitt navn. Sannhetens lov var på hans munn, og det ble ikke funnet urett på hans lepper. Han vandret med meg i fred, i oppriktighet, og fikk vende mange vekk fra misgjerninger. For prestens lepper skal holde fast på kunnskap, og folk skulle få søke loven fra hans munn. For han er herskarens Herres budbærer. Så det er det ordet som det står over, så er over mitt liv. Jeg har med sannheten å gjøre. Jeg skal sette ting på plass. Nå er det masse som har sklidt ut i masse vas fra menigheter og rundt i masse rare greier.
Så Herren har bare lagt sannheten inn i meg, for at jeg skal bare komme med sannheten. Forstår du? Sannheten i kjærligheten. Amen. Og i troen. Halleluja. Så det er veldig viktig at når vi bygger, så bygger vi på sannheten, forstår du? Jesus sa sannheten. Jesus sier, jeg er veien, sannheten og livet. Glory to God. Amen. Halleluja. Glory to God. Amen. Så det er det vi holder på med nå. Det er vi bygger ut ifra sannheten, forstår du? Amen. Og det her var litt av innledningen, fordi at den forkynnelsen som jeg har levert til deg i dag, den heter for din skyld. Det er for din skyld. Ikke for andres skyld, men det er for din skyld. Jeg skal preke i dag. Halleluja. Og det jeg sier, det kan være litt tøft, kanskje. Men det er for din skyld. Jeg elsker deg. Og derfor så leverer jeg sannheten. Forstår du meg? Hvis jeg ikke brydde meg noe om det her, da sier jeg, ja, men det der går bra. Klapper jeg på skulderen og sier, det der ordner seg, vet du. Du kommer sikkert til himmelen, du. Ja, det er ikke farlig det der. Gud er god. Halleluja. Nei, jeg kan ikke det. Jeg kan ikke gå forbi Guds ord. Jeg kan ikke det. Jeg vil gjerne forklare deg og vise deg forskjellige ting, så folk bare blir rett over i Bibelen. Så nå jeg synes det er viktig at vi får tak i dette her. For det gjelder om at jo mer kunnskap du får om Guds ord og Gud, jo høyere vil din tro bli. Amen. Og at du må lære ting, så at du lever riktig med Gud. Halleluja. Og så vi skal prate litt om det her nå. Vi må touche litt innom det også, skjønner du. Halleluja. For det er fint. Og det er bra for at du får vekst i dag. Halleluja. Så dette her ordet her, det kan gjerne ufrelste folk også få med seg. Halleluja. Bare bli med, vet du, på dette her. I Jesu navn. Amen. Himmelske far, jeg bare gir deg den forkynnelsen her nå. I Jesu navn. Halleluja. Jeg priser deg, far, for at den hellige ånd er her til stede. Hellige ånd, jeg bare... Halleluja. Halleluja, takk og lov, Jesus. Jeg takker deg, Helligånd, for at du overtar her nå. I Jesu navn, glory to God. Amen. Overta den preken her, jeg gir deg all ære, far. I Jesu navn. Amen. Glory to God. Glory to God. Halleluja. Halleluja. Du skjønner det at... Du la merke til min start. Du la merke til min start i streamingen her. Så ble det feil. Til ting bare kortslutta, og det ble ikke grei på noen ting. Dette gjorde Satan for at han ønsker at jeg skal komme ut av kjærligheten og komme ut i strid. Han vil ha meg der. Satan vil ha meg i strid. For at når jeg kommer ut i strid... Så vil kjærligheten svekkes. Når jeg er i strid, så har ikke jeg kjærlighet. Så da vil si at når jeg er i strid, så har jeg mistet min plass i himmelen. Nå, når jeg er i... Oh, yes. Når jeg er i kjærlighet, Gud er i kjærlighet, Gud er kjærlighet. Når jeg er i hans kjærlighet, da er jeg på hans kropp. Da er jeg en del av Gud. Forstår du meg? Jeg er i hans kjærlighet. Det er Guds vilje. Ha! Forstår du meg? Men når Satan kan forvirre og tukle og lage problemer i mitt liv, så skal jeg bli sinnet på ting rundt meg her. Jeg skal bli sinnet på dere, og jeg skal bli sinnet på alt i huset her og greier, og bare kjefte og smelle. Det er det Satan vil. Hvorfor? For da har jeg kommet ut ifra Guds kjærlighet. Nå er jeg i strid. Jeg elsker ingen. Hvorfor er jeg i strid? Jo, for nå har jeg vondt av meg selv. Stakkar Levi, han får ikke sende noe. Stakkar Levi, nå går det sånn og sånn. Og så tenker jeg selv, ja, fytti stakkars meg. Og så blir jeg sinnet. For jeg skal forsvare meg selv. Jeg sier, det er dårlig gjort. Dere skulle bare visst om jeg jobbet for at det her skulle bli bra. Og det er dere, blablabla. Hvorfor sånn? Jeg elsker meg selv. Og så sier jeg, stakker meg. Og i det så drar Satan meg ut i strid.
Nå ikke jeg i kjærlighet. Når jeg har gått ut av den posisjonen Gud har satt meg, så går jeg ut i strid. I den striden så jeg ikke i kjærlighet, og da jeg heller ikke beskyttet. Da har ikke jeg Guds beskyttelse. Jeg forsvinner inn i et mørke. Nå må jeg klare meg på egen hånd. Det vet Satan han. Så nå har han bare, nå står han bare, han lokker på meg inn i mørket. Da står han klar med et balltre, så fort han ser huet mitt, bare buff, slå meg rett ned. Jeg kan ikke gjøre noe. Jeg har ikke rustning engang på meg, for jeg har valgt det selv, å gå vekk fra Guds kjærlighet, Guds beskyttelse. For jeg er i strid. Sånn slår Satan ned masse kristne. Er ikke det fint at Herren har reist meg til å bare komme med sånt nå? Nei. Neida, men det er veldig fint at vi må prate om dette her. Det jeg brenner for av hele mitt hjerte, det er å avsløre Satan. Du som er i gruppa her nå, så tror du at jeg er mer fascinert av det djevelen gjør, så tar du feil. Jeg hater han av hele mitt liv. Så jeg er her for å pelle fra hverandre, for at ikke du skal være tilhenger av den søpla han leverer, men at du skal få øya opp for Jesus. Jeg må ta begge deler, for i den gruppa her så er det masse ungdommer som tilber Satan, men de vet ikke hvorfor de gjør engang. Så jeg er nødt til å touche dette her. Og det er det Herren har reist meg til. Og så komme inn på sånne evner som ikke en pastor prater om. Men jeg har nødt til å gjøre det. Jeg graver dypt. Halleluja. Så sånn gjør Satan det. Han skal ha deg ut i strid. Han skal ha meg ut i strid. Det kan være en som har tastet en dum melding til deg, og du bare, det var han som... Og så blir du gæren. Og så skjeller den ut, og så banker i bordet og blir gæren og gjør masse tull. Og det er ikke Guds vilje. Vi skal være i kjærlighet og fred og hvile, forstår du. Så Satan han lokker oss ut av det Gud har til deg, for å få deg inn i mørket, for å få deg inn i forbannelsen. Og etter at du har vært skinnet, og så har du etterpå, så angrer du. Du fikk vondt av deg selv. Stakars meg. Det var dårlig av de å gjøre det. De skulle bare visst alt det gode jeg har gjort for det. Og så skjer dette her. Og de skulle bare visst altså. Jeg bare vent. Jeg skal vise hvem jeg er. Og jeg kommer til å hevne meg så skikkelig. Og jeg skal bare ha de under meg. Jeg skal bare vise dem. Hva er det for noe? Selvmedlidenhet. Det er det udyret som vi alle mennesker har i vår sjel. Som Satan vil vekke opp. Folk begynner å skrive søppel om deg på Facebook. Vekk opp udyret i deg. Da kommer du til å skambite så mange rundt deg, til og med vennene dine. Og du bjeffer, og du blir helt på trynet, du blir skikkelig sinnet. Det er forsvarsmekanismen. Den driver Satan og trigger hele tiden. Og jo mer sår du har i ditt liv, jo oftere vil det skje, for Satan bruker de såra for å få deg inn i selvforsvar. Det bare klikker inn, og så blir du sinnet, så går rullegardina ned, og så gjør du dumme ting, og så angrer du etterpå. Og når du sitter og angrer etterpå, så kommer Satan til deg og fordømmer deg. Det der, det var ikke bra i det hele tatt. Det du gjorde der, er du klar over hvor ille det var, eller? Det der du gjorde der, er du klar over at nå vet jo alle de på den siden av byen, de vet alt det greiene der. Og skolen og arbeidsplassen og alt det der, det var ikke bra engang. Bare glem å be om tilgivelse. Gud vil ikke tilgi sånt noe. Du visste det. Du får ikke tilgivelse, du. Så driver Satan og fordømmer deg. Han drar deg inn i mørket. Boff, slår han ned. Etterpå, så fordømmer han deg. Du bør ikke reise deg igjen. Du er klar over det, sier han til deg. Du er klar over det. Gud vil ikke ha sånne som deg med. Du er jo helt tåpelig. Du er null. Du er game over. Du kan bare glemme det. Du kan ikke bli kristen sånn som du er. Hallo? Du er en taper. Sånn driver Satan og tråkker deg lenger og lenger ned. Først så får han deg på trynet, og så etterpå så tråkker han deg skikkelig ned. Men det er da du skal reise deg. Det er da du skal reise deg, sier pappa. Jeg har synda. Ta imot meg, far. Tilgi meg. Jeg elsker deg. Og Gud elsker deg, og han vil tilgi deg med en gang. Halleluja! Han elsker deg hele sitt hjerte, og han vil tilgi deg. Halleluja! Glory to God! For vi ber om tilgivelse, forstår du. Halleluja! Det er fint å prate litt om dette her også. For det jeg ønsker, det er å nagle bare da djevelen fast i parketten, og reise opp Jesus. Så at du ser hans godhet. At du kommer inn i hans lys, forstår du. Amen! Det er så herlig! I Jesu navn. Men nå
Ja, nå må vi gå inn på preken her, vet du. Forstår du? Halleluja. For det dette her jeg kommer til å prate om til deg i dag. Amen. Og det vi skal begynne om nå, det står i Matteus, og det i kapittel 7, og så det vers 1-7. Nei, nå tuller jeg. 1-2. Og du har Bibelen. Amen. Bibelen din finnes gratis på som app på dine telefon. Ok? Så du bare laster ned Bibelen. Du kan laste det så mange bibler du vil. Noen bibler kan du høre på. Andre på forskjellig språk. Og det masse rare bibler. Halleluja. Last det ned i Jesu navn, så har du Bibel sammen med meg. Og så leser vi Bibel sammen i Jesu navn. Og da når du har fått lastet ned din Bibel nå, så slår du opp på Matteus kapittel 7, og så det vers 1 og 2. Amen. For det her veldig, veldig, veldig viktig vers. Og jeg nødt til å ta dette her, for jeg elsker deg, og jeg vil ha med deg til himmelen. Amen. Vi skal til himmelen, forstår du. Glory to God. Halleluja. Og der står det, døm ikke, for at dere ikke skal bli dømt. Åja. Så at hvis jeg ikke dømmer, så blir ikke jeg dømt. Yes. Men hvis jeg dømmer, da blir jeg dømt. Ja, hvorfor det? Fordi jeg dømte. Derfor så skal jeg selv bli dømt. Det står jo der. Yes. For med den dommen dere dømmer, skal dere selv bli dømt. Wow. Har du tenkt på det? Den dommen du dømmer, med den samme dommen skal du bli dømt. Oi. Wow. For med den dommen dere dømmer, skal dere selv bli dømt. Og med det samme mål dere måler, skal dere bli målt opp igjen tilbake til dere. Wow. Så det alvorlig. Det alvorlig. For at vi mennesker, vi dømmer. Vi dømmer, forstår du? Halleluja. Og det ikke helt bra, skjønner du? Åh, reshanda raki hen manja nører og sotari miniri shandi. Og jeg skal fortelle deg litt om det. Hvorfor dømmer vi? Fordi vi mennesker, vi har blitt loviske. Vi har blitt loviske. Ja, men har vi ikke vært det hele tiden da? Nei. Du skjønner, det er lovisk å dømme. Hva gjør det i en rettssak? Da har du advokater der, og så har du lekdommer og vanligdommer, aktorer og masse rare greier. Og de jobber i en rettssak. Hvorfor? For å dømme. Hva har dommen med å være med dommen? Jo, den er lovisk. Vi dømmer. Derfor så liker du å dømme. Ja, vi liker å dømme folk. Vi gjør det hver dag. Vi ser på TV og så dømmer vi. Ja, vi dømmer. Hvorfor? For vi er lovisk. Men du skjønner det, jeg må si litt om det loviske, du skjønner det at det Gud, han er kjærlighet. Og før i tiden, det vil da si Adam og Eva, de forsto kjærligheten. Ja, de forsto kjærligheten, forstår du? Halleluja! Så Gud gikk sammen med Adam og Eva og kommuniserte med Adam og Eva. Og Gud var tilkoblet dem gjennom sin kjærlighet, gjennom sin sønn Adam, sin datter Eva. Og de pratet sammen og hadde samfunn med hverandre i kjærligheten. Denne kjærligheten ble opphevet. Den ble brutt i det Adam tok av frukten. For nå hadde han valgt seg en ny Gud, forstår du? Og så sier, og det ble Satan som de valgte som sin Gud. Og etter at de var Satan lydig og tok av frukten, da ble de avkoblet Gud. Alt det gode av kjærligheten som fløyt inn i Adam og Eva, som en navlstreng, den ble avskjært. Og jeg skal si deg noe som skjedde der sånn, det var det at Gud ropte da, etterpå så ropte Gud. Han kjente det i hjertet sitt. Hva skjedde her? Og så ropte Gud i Edens hage, Adam, hvor er du? Adam, min sønn, hvor er du? Ja, men du skjønner jo det at Gud visste jo hvor Adam var hen. Gud ser alt samtidig. Men er det Gud mente for noe? Hvor i hjertet mitt er du? Kjærligheten var ikke der mer. Kjærligheten var avskåret. Nå lurte Gud på, hvor i hjertet er du nå, Adam? Jeg ser deg ikke mer, jeg har ikke mer kontakt med deg. Jeg mistet kontakt med deg, hvor er du? Kjærligheten ble avskåret.
Og når det skjedde, så ble vi innpoda på djevelen. Så nå vil djevelens natur flytte inn i mennesker. Så nå har vi menneskene, vi har djevelsk natur. Vi vil hevne vårs. Vi vil drive med hor, og vi vil drive med masse annet søppel som er fra djevelen, forstår du. Og i det så forsvant kjærligheten, og vi begynte å bli lovisk. For Gud sa til Adam, fordi du tok av frukten, fordi du hørte på din hustrus røst og åt av frukten, så skal verden være forbannet etter deg. Sier Gud. Og det inkluderer menneskene, at vi blir forbannet, forstår du. Inkludert hele planeten blir forbannet. Hvorfor det? For Adam med sitt kjøtt bøyde seg under Satan. Så du og meg, vi har samme kjøttet som Adam. Det vil da si at det er underbøyd djevelen. Det vil lyde djevelen. Det er under djevelen. For kjøttet har vi arvet av Adam og Eva, og det er under forbannelse. For Jesus, ja, Gud sier det. Kjøtt og blod skal ikke arve Guds rike. Hvorfor ikke? For det er under forbannelsen. Har Satan kjærlighet? Elsker Satan noen? Nei. Satan, vet du hva det betyr på gresk? Det betyr, er det var igjen da? Det er aktor. Det er en aktor i rettssak. En som dømmer folk. Det er det det betyr. Det har noe med, det er høyesterettsadvokat, det er det ikke, men det er aktor. Det er en som, jeg må google det opp, det er lenge siden jeg pratet om det. Men det betyr at han skal ha deg dømt. Han fordømmer deg. Satan fordømmer deg. Satan fordømmer meg. Han frister deg med synd. Vær så god. Ta synde litt da vel, min venn. Ja da, driv med litt hår og ut og stjæle og drepe noen. Ja da. Og så etterpå når du har gjort det, han sier, du er min. Og så tar han deg. For han gir deg ingenting, forstår du. For han krever tilbake igjen. Og det han skal ha da, det er jo nettopp det at han vil ha fordømt. Satan driver med fordømmelse, han dømmer. Jesus kommer med nåde, og han gir oss frihet, han frelser oss. Forstår du? Så men i den fordømningen så er det ikke noe kjærlighet, og den er i forbannelsen, så er det denne her. Forstår du meg? Så Gud er kjærlighet. Men vi mennesker, vi ble lovisk. Gjennom den forbannelsen. Da ble vi lovisk, for Satan er lovisk. Han dømmer. Han fordømmer. Derfor driver vi mennesker, vi fordømmer vi også. Derfor så må Jesus si det. Døm ikke. For at ikke du skal bli dømt. For han vet at vår natur dømmer. Gud liker ikke det at du dømmer. Vi skal ikke dømme. Men vi gjør det. Ja, hva skjer da når jeg dømmer? Du skjønner at det vil Satan at jeg skal dømme. Forstår du meg? Og det som skjer her nå, så som jeg leste, Satan vil vi skal dømme. Jesus sier, døm ikke. Her sier Jesus, døm ikke, for at ikke det dere skal bli dømt. Og da blir vi dømt hvis vi dømmer. Du skjønner, hvis vi pratet med Gud og mennesker som forstod Guds kjærlighet, var Adam og Eva. Hvis vi tenker nå, hvis vi ser at det som skjedde i Edens hage, nei, ikke Edens hage, i Egypt, alle jødene som Moses tok med seg ut av Egypt, Gud ledet dem, Gud viste masse kjærlighet over jødene i Egypt. Forstår du? For han sparte dem alle, de ble ikke syke, de hadde nok mat, de hadde nok av allting, til og med dyra deres var ikke syke. Mens Gud drev og plaget alle, drepte alle dyra som var i Egypt, under farao, barn og voksne og alle de som bodde der, de ble syke, og mange døde. Det var under forbannelsen, fordi at farao ville ikke slippe la Moses gå ut i ørkenen med sitt folk. Han nekta de, han var ulydig Gud, da kom forbannelsen over farao, forstår du. Og det som skjer her nå, det er at Gud viser masse kjærlighet for Israels folk. Han leder de ut i ørkenen, og de har sinna og sure alle jødene. Men Gud viser dem masse kjærlighet. De var sinne og sure på Moses. Skal du lede vårt ut? Du som drepte soldaten. Skal du? Og Moses stamma. Han var liten i seg selv.
I pekte skal du. Men han måtte. Gud hadde sendt Moses til å lede dem ut av ørkenen. Men tilbake til kjærligheten. Hør her nå. Det som var, Gud viste masse kjærlighet, og så ledde han Israels folk ut av Egypten. Og så sier jødene til Moses, er det fordi det er for lite gravplasser i Egypt, at vi skal dø i ørkenen? Så har du dratt vårt, skal du dra vårt ut i ørkenen, hvor vi skal dæve der? Sånn var, det var stemningen i leiren. De var ikke glade for at Moses kom. De sa hele tiden, la oss heller gå tilbake til Egypt. La oss spise den maten, da fikk vi i hvert fall mat. De klaga søyt og var skinna, de ville drepe Moses, og de var helt på tur, alle sammen. Og Gud visste dem kjærlighet. Helt til de hadde gått igjennom havet, Gud visste dem kjærlighet. Det var engler som passet på dem. Mens de var sinna, de fresa, de spotta, og de var sinna og krangla. Og Gud, og de, mens de gikk over vannet og inn på den andre siden, og da skjønte de det var et Guds mirakel. Da begynte de å skjønne at Gud elsket dem, at det var noen gode greier som skjedde. Men du skjønner at når de hadde kommet over på den andre siden, der begynte Gud å deale med jødene med loven. Ja, hvorfor det? Gud hadde jo vist kjærlighet med Israel i Egypt, og helt til de hadde kommet igjennom havet. Men på den andre siden, da begynte Gud å deale med loven. For han ropte på Moses, nå må du ta en tur opp på meg på fjellet her, for nå skal jeg gi deg loven. Gud skrev to steintavler, som var loven. Og de steintavlene, de symboliserer hjertet. For mennesker uten Gud i hjertet sitt, har steinharde hjerter. Og det var der, når Gud skrev det på steintavler, da mente Gud at det var de steinharde hjertene som måtte ha loven. For de kunne ikke bøye seg for kjærligheten. De visste ikke om kjærligheten til Gud. Fordi at på grunn av forbannelsen, som at vi er under forbannelsen, vi forstår ikke lenger Guds kjærlighet. Vi kan ikke skjønne Guds kjærlighet. Det kjøttet her forstår ikke. Hallo, Guds kjærligheten forstår ikke. Det er sånn det er, og dette her er vondt for Gud. Så Gud begynte nå å deale med steintavler til Moses, fordi at vi mennesker, vi forstår ikke Guds kjærlighet. Så nå måtte Gud gå fra sin kjærlighet over til loven, for å kommunisere med menneskene. For vi kunne ikke skjønne hans kjærlighet, så men loven skjønner vi. Vi skjønner loven, for vi liker å dømme. Vi er loviske, og nei, det var urettferdig. Han der fikk mer enn meg. Det var urettferdig. Ja, hva er det for noe? Lovisk. Det må være rettferdig. Vi deler dette rettferdig. Ja, det er lovisk. Du er lovisk. Vi er lovisk. På grunn av forbannelsen så er vi under loven. Forstår du meg? Og vi liker å dømme. Vi dømmer. Forstår du? Det er det der. Du skal ikke mer på fotballbanen, du, så dømmer du dommeren, vet du. Ut med dommeren, ut med dommeren. Ja, nei, men sånn er det bare. Nå får du forståelse av det. Gud kom ikke med loven for å holde vårs nere under loven, for å være slem. Men etter at Satan kom inn og overtok menneskene, og vi har fått Satans natur, så måtte Gud komme med loven for å kommunisere med vårs. Forstår du? Det var gjennom loven. Så det var ikke førstevalget for Gud. Og derfor så kom det en pakt. Det kom et testamente. For det var død i loven. Gud skrev det gamle testamentet. Testamentet har med død å gjøre. Et testamente blir virksom ved et menneske som dør. Et menneske skriver et testamente for å levere fra sin jordiske eiendom til et annet menneske. Og det testamentet, det er ikke jordisk. Det er ikke gyldig hvis ikke det mennesket er kommet av død, forstår du. Så det handler om en pakt. Det er testamentet. Gud satt nå en pakt inn i gamle testamentet med Moses, og det var loven. Den skulle vi følge. Hvorfor? For menneskene var lovisk. Da begynte Gud også å komme med loven, forstår du. For det var eneste sånn han kunne deale med oss. Amen. Så da skjønner du dette her med loven. Amen. Nå skal ikke jeg teipe mer på det. Så da skjønner du hvorfor Gud er lovisk, hvorfor Gud dealer med loven. Og det var frem til Jesus ble født. Og da kom det neste pakt. Da gjelder ikke lovens pakt. Nå gjelder det den nye pakten. Og det er nådens pakt. Jesus er der. Loven tilgir ikke. Det er dødsstraff. Det var under loven. Nåden tilgir, for den elsker.
Det er den nye pakten som er ved Jesus Kristus. Så du som ikke tar imot, jeg kan si det med en gang, du som ikke tar imot Jesus Kristus, du skal bli dømt etter loven. Du er nødt til å være i en av de paktene. Du som ikke er Jesus Kristus, er da blitt dømt i loven. Forstår du? Amen. Og alle sammen kommer inn for Kristi domstol. Vi blir dømt der. Uansett om du tror det eller ikke. Så det her, men det er så viktig for meg å ta det disse dager. Fordi at jeg ser nå mine elskede brødre og søstre. Jeg er her i kjærlighet, dyp kjærlighet til deg på en ordentlig måte. For jeg vil redde din ånd og din sjel. Jeg ser da at det er mange nå som har hatt en utrolig hets mot en forkynner, en TV-predikant i Norge. Han heter Jan Hanvold. Og da dannet jeg opp grupper på Facebook, og jeg ble da dratt inn i en av dem. Og der er det snakk om også at de går aktivt ut for å stoppe Jan Hanvold. Den gruppa er til for å dømme han. Mange der ute nå, kristne, ufrelste, de dømmer Jan Hanvold. Jeg, Levi Jensen, har ingenting med Jan Hanvold å gjøre. Jeg forsvarer ikke han, jeg er ikke enig i alt han har. Forstår du? Men jeg dømmer han ikke. Jeg stopper der. Jeg stopper der. Ja, men hvorfor kan ikke du dømme han da? Nei, det var det jeg leste. La oss si det sånn, hvis Jan Hanvold har gjort en voldsom og stor alvorlig feil innenfor Gud, som ikke jeg vet om. Gud har gjort en klar dom for Jan Hanvold. Og den vil ikke vi ha noe med å gjøre. Forstår du? Hvis han har det, det vet ikke jeg noe om, for jeg passer på mitt eget liv. Men det som det står her nå, så står det, døm ikke for at ikke du skal bli dømt. Åja, så jeg skal ikke dømme Jan Hanvold da? Nei. For med den dommen du dømmer, så skal du selv bli dømt. Så hvis du dømmer Jan Hanvold, så vil den dommen bli lagt til ditt liv. Du skal bli dømt på samme måte som du dømte Jan Hanvold. Eller noen andre, forstår du meg. Jan Hanvold er bare et eksempel, men jeg er nødt til å ta det. Det er veldig viktig at vi tar det og også ser litt alvorlig på dette her. Og Gud og Jesus sier dette her, når ikke du skal dømme, så er det for din skyld. Da derfor heter den preken, for din skyld. Døm ikke for din skyld. Hvis mange har gjort store feil, veldig store feil, ikke døm de. For din egen skyld. For du skal ikke ha den samme dommen. Forstår du meg? Ikke døm de. Hvis det er folk som gjør store, stygge feil, uansett hvem det er, ikke døm de. Ikke gjør det, for da skal du bli dømt med den samme dommen. Anders Breivik, han smalte av halve Oslo-kvartalet, og han tok båt ut på Utøya, og drepte masse barn. Vi må ikke dømme sånn som han heller. Det er åndelig. Vi skal ikke dømme noen. Døm ikke. Det er lett det å begynne å dømme deg. Det er lett det å begynne å prate om Hitler. Svære, perverse herrer, som er kjendiser. Begynne å dømme de. Hvis du dømmer de, du får den samme dommen selv. Farlig. Du skjønner, det her er viktig å se på, det er Guds lov her. Gud er ikke opptatt av sine ord. Vi må bøye oss for de ordene, vi må gjøre de ordene. Da får du et greit liv. Det begynner her. Jeg vil ha deg rik. Jeg vil ha deg inn i velsignelsen. Så jeg må begynne å ta forskjellige ting nå. Forskjellige elementer må på plass, slik at du kan komme inn i velsignelsen. De ordene jeg leser nå, jeg lever etter de. Jeg dømmer ingen. Hvorfor gjør du ikke det? Nei, for da slipper jeg å bli dømt. Jesus sa det. Døm ikke, for at det ikke du selv skal bli dømt. Så Satan, han reiser opp folk som gjør dumme ting i dine øyne. Og så blir dere enige at han tullingen der, at det er ikke bra, vet du. Sånn en idiot, vet du. Det og det og det. Du dømmer. Og hvis han egentlig har gjort en stor feil, da skal du få den samme dommen som han. Det er alvorlig. Hvis en kristen har spottet den hellige ånd, den som spotter den hellige ånd får ikke tilgivelse. Og skal jeg ha samme dommen som han da, for jeg har dømt den? Du skjønner, jeg vet ikke noen ting om mennesker. Jeg vil ikke dømme de. Vær så snill, min venn.
ikke dem. Halleluja. Å, Jesus, jeg bare priser deg. Halleluja. Amen. Jeg håper du får tak i dette her, altså. Amen. Og så skal vi inn i Galaterbrevet. Det er Galaterbrevet, og så er det kapittel 13, og kapittel 3, og så vers 13. Og her kom loven, forstår du. Her er den loven som jeg snakket om. At vi ble lovisk på grunn av forbannelsen. Og da ser vi der hva Herre skriver om det i Galaterbrevet 3:13. Og da står det, Kristus har kjøpt oss fri fra lovens forbannelse. Amen! I det han blei en forbannelse for oss. Jesus blei en forbannelse for oss. For det står skrevet, forbannet av hver den mann som henger på et tre. Så Jesus, for han sier at lovens forbannelse tok Jesus på seg. Det er den loven jeg snakker om. At vi mennesker, vi forstår ikke Guds kjærlighet. Når vi lever i verden her, så kan ikke det kjøttet her forstå ikke Guds kjærlighet. Derfor så må Gud dømme, derfor så må Gud prate med mennesker, kommunisere med mennesken gjennom lovverket. For vi kjøttet vårt forstår, den her forstår loven, ikke Guds kjærlighet. Men når du blir frelst, forstår du, så mister du dette her med loven. Du kommer inn i nåden, og når du kommer inn i nåden, forstår du, så begynner du å skjønne Guds kjærlighet. Halleluja! Forstår du meg? Du er ikke mer lovisk. Du kommer inn i nåden, du kommer inn i kjærligheten, forstår du. Og det er der det skjer. Når du er frelst, så trenger du ikke loven, men du trenger kjærligheten, forstår du. Guds kjærlighet, halleluja, du skjønner den. Når du har tatt imot Jesus, glory to God. Nå er du ikke interessert i å dømme mer. Satan er en som dømmer, og han vil ha meg med på dømmingen. Men jeg vil ikke det. Jeg går heller i kjærligheten, og i hvilen, og i freden, og jeg dømmer ingen. For Jesus tok forbannelsen, lovens forbannelse på seg. Halleluja! Takk og lov. Så jeg slipper å bli dømt etter loven. Halleluja. Loven er skrevet inn i mitt hjerte. Den hellige ånd ligger der. Og han har vist meg en helt annen lov som er av kjærligheten. Halleluja. Og det er den jeg følger. Halleluja. Jeg følger Guds lov som er kjærligheten. Og jeg hører kjærligheten samt som Adam og Eva. Du kan tenke deg det sånn som Adam og Eva hadde de Edens hage før de tok av frukten. Da hadde de kommunikasjon. De var sammen med Gud daglig. Og de kjente Guds kjærlighet og de var sammen med han. Takk Jesus. Så du må ut av lovens forbannelse. Ta imot Jesus, så kommer du inn i nåden, forstår du. Ikke være den gamle pakten som Satan roter. Han er lovisk, han er dømmende, han fordømmer. Og når vi mennesker, vi fordømmer, og vi dømmer vi også, så sier Jesus, døm ikke, døm ikke, for da slipper du selv å bli dømt. Satan blir dømt. Han har dømt til helvete. Hvorfor? For han dømmer. Forstår du meg? Vi må ikke dømme noe. Ikke døm. Ikke døm. Kom ut av lovens forbannelse, for Jesus tok den loven på korset. Og de som er loviske, de dømmer. De som ikke er loviske, de dømmer ikke. De som ikke er loviske, de er i Guds kjærlighet. For de har forstått det, at Herren tok denne her på korset, vet du. Ah, glory to God. Amen, halleluja. Amen. Matteus 5. Matteus 5, 38. Dere har hørt at det er sagt. Øye for øye, tann for tann. Men jeg sier dere, stå ikke imot noe ondt menneske. Men det som slår deg på det høyre kinn, skal du også vende det andre til. Og den som vil saksøke deg, skal du ta fra den som saksøker deg og ta fra deg kjortelen, han skal du gi kappen også. Og den som tvinger deg til å gå en mil, med han skal du gå to mil.
Den som ber deg, skal du gi. Og den som ønsker å låne av deg, skal du ikke vende ryggen til. Elsk dine fiender. Du skjønner det. Dette klarer ikke kjøttet. Det Jesus sa der, det klarer ikke kjøttet i det hele tatt. Der må den hellige ånd til. Og her begynner splittelsen. Her ser vi helt klart hvem er Guds barn, og hvem er ikke Guds barn. For den hellige ånd, det er han som hjelper vårt. For jeg blir full av kjærlighet, og jeg begynner å elske mennesker. Husker jeg sa det? Gud er kjærlighet. Menneskene forstår ikke Guds kjærlighet, og de er loviske. De dømmer. Mens Jesus sa, døm ikke. Forstår du meg? Så her sånn så sier Jesus at vi skal gi. Dere har sagt, dere har hørt at sagt øye for øye, tann for tann. Det er loven. Men jeg sier dere, nå er det nåden og kjærligheten som prater. Stå ikke imot ondt menneske, men den som slår deg på høyre kinn, skal du vende det venstre til. Og den som vil saksøke deg, hva gjør du? Saksøke, det har med rettssak å gjøre. Det er en dom, dømmer. Det er en som dømmer deg. For å ta fra deg kjortelen din. Han skal du gi kappen også. Hvorfor det? For Gud er kjærlighet. Du dealer med en helt annen kraft og makt, forstår du? For Jesus tok lovet forbannelse på seg. Og jeg bryr meg ikke mer om jeg må gi fra meg alt sammen. Jeg vil bare elske deg. Forstår du meg? Det er sånn det er. I Guds kjærlighet. Den som vil saksøke deg, det har vi lest. Den som tvinger deg til å gå en mil med, han skal du gå to mil med. Det her er det bare den hellige ånd som får deg til å gjøre. Ikke noe annet. Den som ber deg om å gi, det skal du gi. Og den som ønsker å låne av deg, han skal du ikke vende ryggen til. Forstår du meg? Dette er veldig viktig. Amen. Glory to God. Amen. Nå kommer et sånn viktig element på plass, forstår du? Fordi at det, i det Jesus sa der, der funker ikke Satan. Nå begynner du å bli fri, Satan, når du klarer å bøye deg vekk ifra det. En som hater, hvis lederen din hater deg, du blir sinnet av en kvalm han der, han burde bare holde kjeften sin. Bare passe han der, han burde passe seg litt, ass. Hold på sånn med meg lenge nok, så smelter det. Ja, det var ikke det Jesus sa. Jeg så at jeg skal elske min fiender. Jeg skal snu kinnet mitt til. En som har sinnet på meg, jeg skal snu mitt kinn, og han klapper til den andre sinnet. Det her er bildet på hva kjærligheten. Kjærligheten må på plass, og det er bare den hellige ånd. Det er, jeg klarer ingenting uten den hellige ånd. Lista er lagt høyt opp. Fordi at det menneske er under loven, og vi klarer ikke gå over loven. Dette her gjorde Gud for at det skal være umulig for deg å bli frelst med egne gjerninger. Hvis du klarer å få til ting med egne gjerninger, da blir du rettferdiggjort med egne gjerninger. Og det er ikke det Gud sier. Ved troen på Jesus Kristus, så skal du bli rettferdiggjort av Gud. Det er den rettferdigheten jeg blir frelst med. Guds rettferdighet. Og så får du den da. Ja, men ydmyke meg. Legger meg flat og sier, Jesus, jeg elsker deg, jeg trenger deg. Ikke mine egne gjerninger. Forstår du? Det går ikke an. Så at det er... Herren legger lista så høyt at det er umulig for kjøttet å klare å komme gjennom det Jesus sier her. Uten den hellige ånd. Og greia er at vi skal legge vårt flate og spørre Herren om hjelp. Kjære Jesus, jeg ber deg av Jesu navn, hjelp meg så at jeg er tolerant, jeg elsker mine fiender. Nå kommer ting på plass i ditt liv. Gud gjorde sånn for at han skal ha æren. Han skal ha æren for at den dagen du begynner å elske dine fiender, den dagen du gråter for dine fiender, for du er i bønn og faste, for at han kvalmer naboen din skal bli frelst, for du klarer ikke å stoppe å elske dem. Du elsker drittsekkene rundt deg. Du bare elsker dem, og du er i bønn og faste. Far, frels deg! Forstår du meg? Du er helt vekk i Herrens kjærlighet, forstår du? Du bryr deg ikke lenger om ditt eget liv, men det brenner for at det er mange mennesker skal bli frelst og komme inn til himmelen. Halleluja, det er det vi brenner for. Det er det vi vil. Du skjønner at det er derfor å heve Gud den her. Øye for øye, tann for tann, det var loven. Det betyr at hvis du gjorde noe kvalmt noe mot meg, så kunne jeg gå bort og gjøre det samme med deg.
Hvis du brant ned teltet mitt, jeg kunne brenne teltet ditt. Det var loven. Men det ikke sånn her. Han sier Jesus, hvis det noen som slår deg på kinnet, du skal vende den andre til. Det å vise kjærlighet hele veien. Helt ny pakt. Oh, glory to God. Amen. Glory to God. Og tar vi et vers til, så skal vi bare egentlig runde her. Nå skal vi se. Det ikke langt vekk. Og det i Matteus 6, 15, 14, 15. For det handler om at vi må kunne tilgi. Det også veldig viktig. Og det for deg. Det for deg dette her har nevnt. Om tilgi. Peter sa til Herre, Herre, når en bror gjør ille mot meg, hvor ofte må jeg tilgi han? Det 7 ganger? Om dagen, spør Peter. Jesus svarer, nei, det 7 ganger 70. Hvor mye det? 400 et eller annet, 400 ganger om dagen, skal du tilgi en? Det mye. Det veldig fryktelig mye. Det veldig viktig at vi begynner å tilgi hverandre. Det skal vi lese om nå. Tilgivelse veldig viktig, forstår du. Ah, glory to God. Wow. Ah, yes. Og der står det. I Matteus 4, nei, Matteus 6, og så 14 og 15. Da sier Jesus, for dersom dere tilgir menneskene deres overtredelser, skal deres himmelske far tilgi dere. Wow. Det vil da si at hvis jeg tilgir deg, ja, ja, da skal Gud tilgi meg. Hvis jeg tilgir deg, da vil Gud tilgi meg. Det det står. For dersom dere tilgir alle menneskene deres overtredelse, så skal deres himmelske far tilgi dere. Men dersom dere ikke tilgir menneskene deres overtredelser, da skal heller ikke deres far tilgi dere. Wow. Så, hvis ikke jeg kan tilgi deg, da vil ikke Gud tilgi meg. Ja, men jeg frelst da? Det bare et spørsmål. Jeg frelst da? Når jeg ber til frelsespørn med deg, så ber jeg. Kjære Jesus, kan du tilgi meg alle mine synder? Ja, det frelsespønn. Men her så sier Gud, dersom dere ikke tilgir menneskene deres overtredelser, da skal heller ikke Gud tilgi deg. Så da har du kommet tilbake til utgangspunktet før du var frelst. Da har du mistet alt. Så det veldig viktig. Det her veldig viktig at du får tak i det. Men du skjønner det at Gud god. Han skjønner det at når vi frelst, så vi babyer, og vi forstår ikke alt i morgen. Det tar tid. Så Gud er tålmodig og langmodig med oss, står det. Ok? Så når du babykristen, du ble frelst i går, så det under prosesser, dette her. Herren begynner å vise deg mer og mer etter hvert. Så du skal ikke, når jeg forkynner dette her nå, så skal ikke du fordømme deg selv. Ikke bli redd og tenke deg at, nei, da er jeg i hvert fall ikke frelst. Nei. Ikke gjør det. Ikke gjør det. Gud jobber med deg i prosesser. Forstår du? Den hellige ånd i deg og jobber med deg, forstår du? Sånn at du begynner å forstå det jeg sier til deg. Amen. Men det her veldig viktig at du begynner å jobbe med. Hvis ikke du kan tilgi noen, så si det til Gud med en gang. Far, jeg kan ikke tilgi mora mi for det hun gjorde der. Far, jeg kan ikke tilgi broren min. Jeg kan ikke tilgi dem og dem, fordi du vet akkurat det der de gjorde der. Det var fryktelig teit og vondt, og det var veldig dyrt. Jeg måtte betale og punge ut veldig mye den gangen der. Jeg kan ikke tilgi det der. Og de visste det, at det var feil. Allikevel som gjorde de det. Og de andre var enige. Nå det jeg som sitter her og svir. Hvorfor skal jeg tilgi det? Jeg klarer ikke det. Dette er urettferdig. Det går ikke an å tilgi sånt. Men Gud sier, du må tilgi. Da kommer du bare tilbake til der, at du må gå på kne i drittsine, og så skrive, pappa, jeg kan ikke tilgi, du må hjelpe meg. Jeg vet du sier at jeg skal tilgi, men jeg klarer ikke. Hjelp meg. Amen.
Halleluja. Og da kommer Guds nåde over deg. Herren fyller deg med, med sin kjærlighet. Og så, så blir du glad, og du kjenner hans varme, hans kjærlighet. Og det som skjer da, du begynner å få kraft. Og så begynner du å se ting på en annen måte. Og så begynner du å tilgi. Wow. Pappa, jeg tilgir faren min. Å, himmelske far, jeg tilgir søsteren min. Jeg tilgir alle sammen. Du bare blir fylt med kjærlighet. Du skjønner det. Du kan ikke gi noe du ikke har. Du går ikke da. Da er ingen menneske klar det, vet du. Du kan ikke gi vekk noe du ikke har. Nei. Og det har med kjærlighet i hjertet ditt. Forstår du? Tilgivelse. Det har med kjærlighet å gjøre. Du elsker en menneske. Da kan du tilgi det. Det ligger mye der. Så vi må elske menneskene, så tilgi vi dem. Og hvis ikke vi kan tilgi, så ber vi Herren om hjelp. Gi deg ikke. Guds ord er sant. Gud sier at hvis ikke du tilgir, så vil ikke Gud tilgi deg. Så det eneste måten du må gjøre det på, du må spørre Jesus om hjelp. Spør den hellige ånd om hjelp. Hjelp meg så jeg kan tilgi nå. Jesu navn. Amen! Halleluja. Men hvorfor skal du tilgi? Hvorfor er det så viktig? For din skyld. For din skyld er det viktig. Når Jesus sier det, at du må tilgi, så har ikke det noe med at Jesus skal hjelpe han som var slem med deg. Jesus bryr seg ikke så veldig om han akkurat nå. Nei. Men du skjønner at hvis ikke du tilgir han, så er du bundet fast til han. Du er lenka under den personen. Du er under den personen som ikke du har klart å tilgi. Forstår du? Så du har mange mennesker, alle de menneskene ikke du kan tilgi, du er bundet til de menneskene. Gud vil gjerne ha deg i frihet. For det står skrevet, den sønnen frigjør skal sannelig bli frigjort. Så det er deg det handler om. Derfor så skal du tilgi. For Gud og Jesus tenker ikke om de som har vært slemme med deg, eller det hva som har skjedd. Gud vil tenke på deg. Han vil ha deg i frihet. Satan vil ha deg i fangenskap, og så lenge ikke du kan tilgi, så kan det være at du er syk. Og du blir ikke helbredet. Jesus sa det, at det var en som de skulle helbrede, husker jeg, jeg leste det i Bibelen. Og da kom bare masse tusen folk samlet rundt i huset, så de kom ikke fram, vet du. Med en mann de barte fram på en båre. Så da sier, men de ga seg ikke. De sier til hverandre at, hei, kan ikke vi bare klatre opp på taket der, og så bare bretter vi vekk de taksteinene, og så senker vi båren ned i taket over Jesus. For de visste at han skulle bli helbredet. Det er tro, altså. Det er tro det. Så de gjør det, fire mann, de sliter med å bære en svær, kraftig mann. Du vet at de som ligger på båret, de er litt runde, altså. For de får ikke beveget seg, vet du. Så han var sikkert kraftig, klatrer opp på et hustak med en båre på ryggen. Og så legger de båret ned, og så bretter de vekk takstein. Forstår du, de jobber litt her, de guttene. Og så etterpå så tar de tau, og så firer de ned han der lammemannen, rett over huet på Jesus. Bare kom ned rett foran Jesus. Og Jesus ser dette her. Så sier Jesus at dine synder er deg tilgitt. Stå opp og gå. Det er litt å tenke på det. Kanskje du er syk og blir ikke helbredet fordi at du har ikke klart å tilgi. Nei, for at Gud sa jo det selv. At hvis ikke du kan tilgi, det står, for dersom dere ikke kan tilgi menneskene deres overtredelser, da skal heller ikke Gud tilgi deg. Det er det som er alvorlig, min venn. Kanskje du er veldig syk, og så blir du ikke helbredet. Prøv det. Prøv det, og så snakk med Jesus i kveld. Vi skal be etterpå. Og så prater du med Herren, så at du får allting på plass. Sånn som vi sier at du får alt under blodet. Jesus døde for syndene. Du har ikke tilgitt før du har bedt om tilgivelse. Og tilgi alle rundt deg. Der går mange veier. For da brytes det bånd i ditt liv. Når ikke du tilgir, så er du bindig med bånd som djevelen vil ha deg bindig i. Forstår du meg?
Det forbannelsen. Man bindig på mange måter. Og man da man slave. Når du bindig, du har ikke frihet til å gjøre hva du vil, for du sitter fast. Forstår du? For du har bindig. Alle de mennesker du ikke kan ta til i, de du fanget under. Det går på åndelig bånd rundt ditt liv. Så du bare bryter i båndet av Jesu navn, der som du vil tilgi. Og hvis ikke du kan tilgi, men du vet at du får tro på det nå, at ja, egentlig Gud sier det, da må det være sant at jeg må tilgi. Men du bare vet ikke hvordan du skal gjøre det. Da må du bare be Gud om hjelp. Himmelske far, jeg ber nå akkurat nå, at du la dette her touche deres hjerte, så at de begynner å deale med seg selv. Helligånd, vis de ting som de må få under blodet og bli tilgitt, og at de tilgir i dag, far, i Jesu navn. Så takker jeg deg, Helligånd, for at du jobber med dem akkurat nå. I Jesu navn, halleluja, så at det folk som ønsker deg, ønsker nå, og så bare si ja, jeg vil tilgi min onkel i kveld. Du bør ikke ringe til henne eller noe sånt nå. Hvis du gjør det, så er det kjempefint. Du ringer rundt i slekta og sier, vet du, jeg tilgir deg. Det veldig bra. Da klapper Gud for deg, altså. Da kjenner du blir så salva den hele ånd. Hvis du gjør det, det absolutt det beste. Men hvis ikke du orker det, det tungt. Kanskje de døde, de ikke kunne tilgi. Da roper du bare ut og sier, vet du hva? Farfar, jeg tilgir deg. Bestemor, jeg tilgir deg. Så blir du tilgitt. Gud lever evig. Og det gjør de mennesker nå. Du blir tilgitt. Amen. Forstår du meg? Halleluja. Glory to God. Så det veldig viktig at vi i tilgivelsen. Og så tilgivelse, det har ikke noe med følelser å gjøre. Du må ikke misforstå det, min venn. Det det mange som bommer på. Hvis det en slekt som du har gjort masse tull imot meg, og så blir jeg sur og sinnet, jeg blir bitter på det mennesket i mange år, og så etterpå så vil jeg tilgi. Så sier jeg, kjære Gud, nå må du bare tilgi det mennesket, altså, bare tilgi. Jeg tilgir, far, i Jesu navn. Men så føler jeg føler at jeg har ikke tilgitt. Jeg føler at den tilgivelsen, den gjaldt ikke. Hva det som skjer da? Jeg føler at det skjedde ikke noe, når jeg ba om tilgivelsen nå. Vet du hva? Tilgivelse, og be om tilgivelse sånn, det har ingenting med følelser å gjøre. Nei, nå avslører jeg djevelen litt igjen. Halleluja. For Satan er sjelisk, og han spiller på følelser hele veien. Så at det jeg vil si nå, Satan messer med folk, og tuller med dem, fordi at han sier til deg at, nei, du følte ikke noe nå, du har ikke blitt tilgitt. Jo, det et stepp i troen. Du tror. Amen. Det det. Jeg trodde, derfor så talte jeg. Troen kommer av å høre. Jeg sier, jeg tilgir deg, beste far. Da har du sådd et såkorn her inne, en trosåkorn, og du tror på dine egne ord. Da blir du tilgitt. Og når du vet da, du sier etterpå, så sier jeg, jeg tilgir deg, beste far, i Jesu navn. Og så sier du, himmelske far, uansett hva du føler nå, himmelske far, jeg takker deg nå for at du har mottatt den tilgivelsen. Jeg tilgir alle mennesker rundt meg, uansett om jeg husker dem eller glemmer dem, har glemt dem. Jeg tilgir dem i Jesu navn. Og så takker jeg deg akkurat nå, far, at du har hørt min bønn, og du har tatt imot den tilgivelsen, og jeg tilgir deg, og jeg ber også om tilgivelse, far, og for at det har tatt så lang tid for meg å komme til den erindring at jeg skal be om tilgivelse. Så får du tilgitt alt sammen i ditt liv. Amen, totalt oppredning. Og da båndet forsvinner av ditt liv. Og jo mindre bånd som bindet til ditt liv, jo mindre tak har Satan på deg. Satan vil binde deg og kneble deg og holde deg i fangenskap. Jesus vil ha deg i frihet. Så dette her handler om at når du ber om tilgivelse, så handler det om at du kommer i frihet. Amen. Og videre så det som jeg nevnte også, det der med dømming. Døm ikke for at ikke du selv skal bli dømt. Amen. Så det sånn det Så det der vi altså. Så jeg bare ønsker at vi skal bare be sammen nå. Så at du får dette her på plass i ditt liv. Det veldig viktig. Tenk om det her siste kvelden din. Jeg håper ikke det. Men da må vi få alt på plass i dag. Forstår du? I Jesu navn. Så bare be etter meg nå. I Jesu navn. Vi bare ber sammen nå. Halleluja.
Kom nå opp. Or yad vada dala le kidi di or le sedere mena le ki handa anya na le sandi or yad vada dala le kidi di or le sonda or mini di shanda himmelske far, jeg bare priser deg akkurat nå, far. Jeg takker deg, far, halleluja, for du ser til alle disse bånda som rundt menneskene. Jeg priser deg, far, for at du ser dette her, og du klar for å rive i røske stykker alt bånd som Satan har bundet til seg folk her med, fordi de ikke har vært i stand til å tilgi. Jeg ser, far, det syke folk som har syke på grunn av at de ikke har klart å tilgi. For da har Satan kun tatt ledning til å ha en plass i deres liv og holde dem nede i sykdom. Så Jesu navn, jeg bryter i bånda, Jesu navn, halleluja. Jeg påkaller nå helbredelse over deres liv, far, Jesu navn, halleluja. Jeg takker deg, far, for at du hjelper dem, fyll deres hjerte med kjærlighet, så at de kommer inn i den hvilen, og at de får en forståelse, at de kan bare komme til deg og be om tilgivelse for alle sine synder. Og at de skal stoppe og dømme, for at ikke de skal være mer dømt, i Jesu navn, amen. Det det som sannheten i dag, at vi skal ikke dømme, og vi skal tilgi i Jesu navn. Amen. Glory to God. Halleluja. Amen. Takk og lov, Jesus. Og så før vi avslutter her nå, så tar jeg en liten kort bønn til. Og det handler om at du som vil ta imot Jesus i dag, kan bare be etter meg, og så får du Jesus i ditt hjerte. Du blir født på ny, forstår du? Og Gud vil tilgi deg alle dine synder i Jesu navn. Bare be etter meg nå. Så høy som at du selv hører det. Kjære Jesus, kjære Jesus, jeg en synder, og jeg kommer til deg sånn som jeg nå. Kjære Jesus, jeg ber deg om at du kan tilgi meg alle mine synder, og renvaske meg med ditt blod. Kjære Jesus, jeg vet at du døde for meg, og du stod opp igjen fra de døde. Kjære Jesus, jeg vil at du skal flytte inn i mitt liv nå, så forandre meg helt. Kjære Jesus, jeg takker deg nå for at nå jeg frelst, og jeg tilgitt. Kjære Hellig Ånd, jeg vil at du flytter inn i mitt hjerte du også. Og kjære Hellige Ånd, jeg vil at du skal forandre meg helt og lede meg nærmere Jesus. Jesu navn. Amen! Takk og lov. Halleluja. Takk og lov. Nå ble du frelst, vet du. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Gud bare velsigne deg, Jesu navn. Jeg bare på Facebook, forstår du? Og når jeg lager en liten gruppe, og den telefonen vibrerer, den rister på bordet, forstår du? Det bare akkurat som hører et maskingevær. Og det var det for noe, det meldingen på Facebook. Det hundrevis som slenger seg inn i gruppa. Og det bare vokser og vokser og vokser, og vi deler Guds ord der, forstår du? Det Herre som gjør noe i disse tingene her.